henter dem inn I salen, så skal vi begynne. Det veldig hyggelig å se så mange her. Velkommen til frokostseminar om å starte et klarspråksarbeid. Mitt navn Anniken Willerussen, det jeg som leder prosjektet Klarspråk I starten. Og jeg har med meg her kollegaer fra både Språkrådet og Difi, litt spredt I salen. Jeg tenker at dere som her sikkert kjenner godt til prosjektet, og I alle fall godt til hvorfor man må drive med klarspråk. Med mindre dere bare utkommandert av en sjef, og det kan jo hende at dere egentlig ikke vil være her. Men jeg håper alle har lyst til å sette I gang med klarspråksarbeid der dere jobber. Men prosjektet altså et samarbeid mellom Difi og Språkrådet, og vi har holdt på siden 2008. Og vi nå inne I vårt siste prosjektår. Men vi lover at arbeidet med klarspråk I staten skal fortsette fremover, selv om prosjektet som sådan avsluttes. Prosjektet ble jo startet for å bidra til at innbyggerne skal få et klarere språk I sin informasjon. Vi her for å skape oppmerksomhet om klarspråk, gi råd, stimulere og inspirere dere til å starte opp egne klarspråksprosjekt. Og vi har mange ulike verktøy og virkemidler til det. Jeg håper dere kjenner til nettsiden vår, klarspråk.no. Der legger vi ut alle informasjon vi har og alle verktøy som man kan bruke både som skribent og som man trenger for å starte et prosjektarbeid. Vi har også gitt ut en bok om klarspråksarbeid som ligger ute I gangen der, hvis dere ikke har tatt den med dere. Det også et eget kapittel om hvordan man skal starte opp et prosjekt som kan være veldig nyttig I den fasen mange av dere sikkert I nå. Vi har, som mange av dere sikkert også vet, hatt en støtteordning I prosjektet der vi har delt ut både penger og rådgivning. Så vi har mange nye virksomheter som skal I gang I år med støtte fra oss. Statens klarspråkspris deles også ut hvert år, og vi har delt den ut 3 år på rad nå. Og prisen for 2012 blir enten delt ut på slutten av året I år eller tidlig neste år. Så vet dere det. Og vi, blant de tiltakene vi har I prosjektet, så det jo å tilby sånne møteplasser som det for vi vet og erfarer at det å møtes og dele erfaringer, få råd og inspirasjon fra hverandre veldig nyttig. Og det også det vi hele tiden har hatt som et viktig prosjekt I våre, at vi skal dele informasjon, alle som gjør noe fint, og dele den med andre. Blant annet på nettsiden våre. Og de nettsiden vil vi friske litt opp I løpet av sommeren, sånn at de blir enda lettere å finne frem I. Både for den enkelte skribent og for de av dere som trenger prosjektstøtte. Så det håper vi blir bedre da. Så dere som sitter her vet helt sikkert hva klarspråk handler om. Om å skrive for, sånn at mottakeren forstår, og ikke skrive byråkratisk og kanselistisk. Men utfordringen jo å få med resten av organisasjonen på det. Kanskje synes man at man møter litt motstand I noen fagavdelinger, eller hos noen jurister, kanskje noen ledere. Og det har vi etter hvert mye erfaring med, mange virksomheter som har løst på ulike måter. Og det viktig å ha med hele organisasjonen når man skal endre språket I en organisasjon. Og derfor så håper vi at dere kan få inspirasjon fra innledningene I dag, og litt diskusjon som vi skal ha både på bordene og I plenum. Det bare å finne deg en plass. Det ledig fortsatt. Velkommen. Så jeg tenkte at vi aller først skal utfordre dere til å ta noen minutter på bordet, presentere dere for hverandre, det har dere kanskje allerede gjort. Si litt om hvor langt eller kort dere har kommet I språkarbeidet hos dere, og litt om hvilke utfordringer dere ser og sånn. Så dere får litt stemninger og få litt dagens tema under huden, før vi går over til innledningen. Ok? Alle tar det? Fint!